Tjata har det rullet. Og så er det ikke noe. Akkurat nå så føles det egentlig helt sykt. Det var utrolig gøy å vinne. Ja, det er veldig stort. Hvor mye har dere jobbet med denne båten her? Jeg har jobbet med den siden høst, cirka 4 måneder kanskje. Så det er litt trist å være ferdig med den nå, men det har vært veldig gøy. Kanskje du skal bli skipsdesigner? Ja, kanskje det. Må vurdere det nå, som er noe som vi vant hele greien. Ja. Hva er det du liker best med konseptet her? Det er realfag i praksis på en måte du ikke får på videregående ellers. Det er veldig mye anvendt fysikk og problemløsning. Hvordan skal dere nå feire? Vi skal på Egon etterpå, så spiser pizza-buffet, så det blir ganske gøy. Det blir gøy. Og så skal vi feire med hele klassen er med på denne turen, så det blir fest.